Så kommer springas opp mot siden med bilen. Jeg bare, i helvete! Og satan, var faen med nærme for med most i her. Da hadde vi vært game over da. Ja, game over. Satan, hvor svær han var. Det var jo faen helt vilt. Ja, det er jo vilt. Spring til høyre. Ja. Nei! Nei! Slår i meg. Er det noen jeg kan få sentra til her? Kom opp bak deg her. Ja. Sentra til meg, men jeg står her Har nede. du kommet deg til goalene, så du sånn? Ja, men jeg har poppet en sånn trinket der, så jeg kan gjøre litt helse egentlig. Ja, det går fint det. Holy boo, it's coming for you. Holy! Er Holy her? Nei. Heal me, anyone. Jeg skal faen Du som heale er deg, holy boo. helvete. Gnål. Åh, Marak fyrer han jo piss. Springer han til meg da. Ja, det er jo holy, jo. Han døver litt, da. Nøytrale ballfær. Jeg ga litt. Nei, det har jeg ikke. Der står kryptek. Jeg hopper opp til deg. Slik. Very nice. Oi, faen, jeg så litt helse. Ja, jeg sier det faen med, sier jeg. Å Gud, det er holy syke balle! Hva faen? Kunne spart den til deg der, Vold, men jeg rent Hvor ikke er det? å overleve. Bastard! Jeg så bare hvor mange folk som stod der i det du skåret, så jeg rent ikke det du Ja, jeg ble. kan sitte. Jævla gang. Links i her. Hver jævla gang jeg prøver å ta noen i stedet, så bare ser jeg Christian komme der bare heal meg, heal meg. Ja, jeg har jo skått mål! Det gjør jeg faen i. Du... Åh, fuck you. Explosion. Bra, nå trenger jeg ikke gi deg meg. Nå får jeg sånn... dissolve, liksom. Det er så hardt. Nei, du får ikke skåre. Faen er de der jævlene? Åh, Mr. Mørk, you're so fucking going to die. Han hiver opp her mot, eller? I got you, bro. I got you. Har heal også. Out of my way, more train is coming.
Å, kom an, støm meg litt til da. Litt til. Kom an, en gang til. Bare sånn. Oi, ai. Å nei. I got it from here, folks! You got it from there! Jeg bare kommer her, for jeg har lyst til å ha litt guard points. Så sniper han der på siden. I have a little hair! Du tatt av garden da. Skulle gjort det da, men jeg måtte ha et poeng, for jeg hadde bare 2 eller sånn. Nå fikk jeg jo 5 da! Ja. Faen. Vet du ikke om det er kant, eller? Ja, drit i det. Er du som har det? Nei, riskårene. Klokken, så. Så du holder det i stakk, eller? Det er sånn ut. Holy livet. What? Do they not like us anymore? Men holy, he's so good. He's the best scoundrel ever. Yeah. Yeah, you run on that fire, boy. Hva som skjer? Ja, satan saklig. Fy. Så er en gubbe og slår på meg da, men på min skjerm så ramler han ned. Hva tydde ut? Det var det. Det er jævlig da. Nei, faen ble jeg knocka. Åh! I am going yellow. Seriøst, den der holy, han suger balle. Ja, er den da? Med 40% helse kan han faen ikke drepe meg. Er han her enda? Hvor er han enda? Så jævla healer oppe. Å, herregud. Satan gikk ned. Skulle one-shotte ballkarrieren duden der. Vent litt, funker ikke det? Dere ble AOE-tronta. Og så ble han gada. Hva skal dere gjøre da? Og så popper jeg alle skiltene mine. What you gonna do? What you gonna do when we come for you?
Bad company, bad company. You're so goddamn bad. It hurts. Åh, selvfølgelig nesten. 300 000, god.